Hei! Jeg heter Kristel Marie Blunk, og jeg er regissør for Tranespelet. Kom og hør om en enestående dame. Fra Grønlands leire gjorde hun sin dåd. Da jeg ble fengslet så var jeg snar, ba om en ordning fra kronprins Karl. Hun var redaktør og mor, ja hun var Josefine Tran. Ja. Nå skal vi ta en tur tilbake til 1853. Tenk om den lille mannen i gata kan bli hørt over de store jordeierne og faktisk få stemmerett. Vi har en drøm, Markus, og den drømmen... Metaforer svirrer, Trygve Skau, poesi. Sivert, har du tatt på Bartebås? Nei. Folk mangler misken med trange kår. Bukter meg ut i et område jeg kjenner godt. God morgen, Vaterland. Du er smukk som det kan gå an. Der din brune elv svinger seg, gir det innspo til lille meg. God morgen, Vaterland. En dag snart starter vi to en brand. Dette her er veldig morsomt, fordi alle var veldig opptatt av oss som kjenner England på den tiden, så ingen kunne slutte å snakke om Dime. Nei, det stemmer. Vi kan ikke ha det. Det blir feil. Her er vår søknad! Hun var redaktør og mora, hun var Josefine Tran. Nei.